panelet presenteres av Akademiet, Lyco og Coprix. I anledning our jubilee så har jeg gravd litt ned i arkivet for å se hvordan dette nydelige programmet vi sitter her sammen i har utviklet seg. Nei, det orker jeg ikke. Og let me just tell you, fucking brace yourself. Nei, nei, nei. Se på dette. Panelet 200, dere. 200. Det betyr at Morten har skiftet stil 200 ganger, og jeg har dratt cirka 200 nydelige soloer. Hey, people! Og Morten har tatt minst 200 kjendiselfies. Og her må jeg bare stoppe opp og tenne et lite lys for hver gang Morten har tvunget seg til et bilde med kjendiser. Og det har jeg faktisk ikke nok lagt i veske til engang, jeg mener det. Panelet, sier noen. Der sitter de bare og fjaser om kjendiser og perra. Paradise Hotel. Paradise Hotel. Paradise Hotel. Perra. Perra. That's wrong. For vår egen fearless gravejournalist Morten Hegseth, han har lagd mye hard-hitting journalism gjennom året. Bare se på det. Tenk så utrolig mye kjendisbæsj som skal samles her. Oi! Svart tannkrem. Da står vi utenfor Villa Solum, Tones drømmevilla. Nå må det rives ifølge venner av paret. Må det rives? Nei, det må ikke rives. Jeg hadde rivet det selv. Det hadde jeg. Vi oppdaget jo at Lena Alexandra hadde fått seg ny hårsveis i forbindelse med sin nye kjæreste. Vi fikk svaret alle egentlig lurer på. Er det en lesbesveis? Er det litt lesbesveis? Kan jeg lov å si det? Nei, altså... Har du sett Justin Bieber her, eller? Han er her. This is not a private property, but this is the place where Justin Bieber lives. But can you say anything about Justin Bieber living here? Is Justin Bieber at the house right now? You need to leave. Okay, perfect. We need to leave. Og apropos hard-hitting journalism, visste du at første episode av panelet ble spilt inn i VGTVs nyhetsstudio? Velkommen. Takk skal du ha. Det har vi sluttet med, for å si det sånn. En annen ting Morten har sluttet med, det er dialekt. Katteines er veldig glad i å gå bort til en bestemt busk og spise av den. Og jeg har åpenbart skiftet personlighet. Det er ikke mange av de, altså. Nei, det er ikke det. Men det er de som, altså, råner og... You can tell all your friends and family that you've listened to my voice. Men det sier seg jo selv, for Gud så mange ganger har blitt tvunget til å gjøre ting jeg overhovedet ikke er komfortabel med. Altså, bare se på det. Da skal vi snakke om orgasme. Her er jo da en... Matoma! Matoma! Vi må ta sånn earpiece, jeg er så svett. So hot. It's like unreal. Thank you, everyone. Thank you for this kind gesture. Internationally, all over each country. It's nice. It's really good, actually. I'm quite glad. Smerte er bra. Takk for praten, Lena. Takk selv. Kate! Kate! Mette Marit! Kate og Mette Marit, vin hos meg! Få ikke på meg! Men jeg så... Kate Middle, jeg tør ikke. Rop Kate. Hi, Kate and William! I love you! You look gorgeous! Hei, Mette! Vi snakkes i kveld! Wine at my house! I'll send a car! Love you! I still live with the fucking trauma! På 200-panel har vi lagd veldig mye gøyale saker, men det har faen hjemme vært lagd mye syke greier også om denne her. Hvorfor ble denne lagd? Hvordan har du fått en nakenhet nå etter at du har datet naken på TV? Jeg har fått et mer avslappet forhold til det. Det burde ikke vært lov! Altså, jeg har ikke ord. I don't have words. Det er jo sjelden Morten Hegseth ikke har ord, men når det først skjer, så sikler han i stedet. Han sikler! Morten! Man skulle jo tro man hadde kontroll på kjakene når man har passert 30, men nei. Thank God for at han har teamet opp med meg som behersker både norsk, engelsk, good luck, honey, og svenske. Hun er som en nightingale. Men på ekte, dere, we have made some memories. Vi har vært i Bergen og vunnet en gullrute. Nei, faen. Danset oss ihjel på Pride. Sett jævlig mye skam. Der bor da William. Hey. Og hengt med de største kjendisene. Lisbeth, herregud! Nei, jeg sier det rett og slett som Morten. Konklusjonen er... Jeg tror konklusjonen er... Konklusjonen er... Konklusjonen er... Jeg tror konklusjonen er... Konklusjonen er... Konklusjonen er... Konklusjonen er... It's been a blast. See you at panel 300, fuckers. Love you. Det var litt gøy. Det var gøy. Å nei, jeg blir flau. Vi er jo... Altså, unnskyld meg, jeg er så glad for at ikke jeg var nær deg den tiden du sitter der og blir stylet av Erlend Bratland og spør om Lena Kvann. Du var nær meg. Du satt i panelen, du. Nei, ikke da. Jo. Nei. Når jeg, og det er jo tidens tann nå, skal jeg si, hadde vi sagt introduksjon. Og vi lurer på, er det lesbesveis? Så hadde vi jo blitt, hadde lesbeforeningen stått oppover her og steinet oss. Så beklager faen. Til dere, vi innser at vi har gjort feil. Ja, ja, men det som er greit, gjort er gjort. Det som står, holdt jeg på siden. Det som er filmet, på en måte. Det er jo gøy å se tilbake på nå, for nå gjør vi jo ikke det lenger, på en måte.